For 4 år siden så kom jeg i posisjon sammen med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. En litt sånn unormal sammensetning, men de 4 årene som har gått nå har det vist seg å være en grei kombinasjon i Bø. Vi har i de 4 årene kommet oss ut av ROBEK-lista. Det er tøft for en lavinntektskommune som Bø, samtidig som vi bygd ny skole til ca. 430 elever. Vi har åpnet ny barnehage, en privat og en offentlig kommunal. I Bø så har vi nå på planleggingsstadiet en ny sykehjem. Ca. 70 sykehjemsplasser er det der som er planlagt. Dette skal stå ferdig da ca. 2014-2015. Utfordringen for en liten kommune som Bø er arbeidskraft og penger til arbeidskraft i den samhandlingsreformen.